Egentlig helt jævlig. Hun liksom, hun sparker etter deg når du skal stelle beina, dumme og sko. Når du skal slippe å kjøre ut med henne, så stikker hun når du slipper kjettingene. Nei, det er ikke moro å holde på med, for å si det sånn. Det er det ikke. Men det er fin, altså, kose, og veldig kosete, og det òg. Og så lenge du holder under beina, så går det fint. Fairytale EP er en håndfull for trener og eier Jørn Ivar Eilertsen. Men en god hest er verdt strevet. Hadde hun vært tom og ikke så god, så hadde ikke jeg vært på med henne, for å si det sånn. Det kan jeg trygt si. Jørn Ivar kjøpte Fairytale EP fra Bo Vestergaard, som han også tidligere jobbet for. Nå er det et år siden jeg fikk henne, akkurat i dag faktisk. Men det var før Oaks jeg ringte Bo. Og så ringte han meg en halvtime etter Oaks-kvalet da. Og sa at han er hesten salgs da. Og det var Fairytale EP. Og da vi gikk inn og så på løpsarkivet, og så tenkte litt da, og så stod han alt det der. Og så 2 timer senere så hadde vi kjøpt det egentlig. Og i debutsesongen for Eilertsen kvaler Fairytale EP inn til hoppederby. Det var stort å være eneste amatøren der i derbyfeltet, men ellers sånn som det gikk i derby, så klarer jeg ikke å ta noen glede ut av det. Jeg står igjen med stor skuffelse etterpå, egentlig, med det som skjedde da. Hva som skjedde da? Kan du fortelle om det? Nei, i tidligere i sommer så fikk vi en prognose på at hun hadde kronisk krysslammelse. Det vil si at hun har egentlig krysslammelse hele tiden, og tjukt blod hele tiden. Eneste vi gjorde med det var å kutte ned på kraftfôret. Hun var syk i Jarls Grand Prix. Jeg tror hun hadde vunnet det løpet og hadde hun vært frisk da. Så det var liksom, der også kunne vi ha gjort det mye bedre, men per derby da, så kunne vi ha gjort det mye bedre. Hadde hun vært frisk og fikk trent sånn som jeg skulle, men så kunne jeg ikke det da. Så fikk jeg bare egentlig 1,5 intervalljobb på 2 måneder på. Til daglig jobber Jørn Ivar med å selge lastebiler. Han er også bror til Josefine Eilertsen, som har hatt ansvar for verdens beste kalblås Odd Herakles de siste 7 årene. Og Jørn Ivar har fulgt nøye med. Det er komplikasjoner hele veien som gjør at man må endre på ting. Da. Det er sånn, jeg trente han jo en liten periode her når hun var på ferie. Og det er liksom, jeg setter å kjøre han, ja det er moro, men det er liksom, du har stort press på det. Det er mye som, det er en seismaskin egentlig, så jeg løpte inn litt over 2 millioner i år, eller hvert år de siste 3-4 årene. Så det er mye press, og det er mye oppturer, men det går jo bare bra. Men det er litt komplikasjoner med trening og sånt, for han begynner å bli gammel. Men lørdag er det Fairytale EP som melder i Oaks-revansjen i V757 for Jørn Ivar Eilertsen. Nå kommer jeg ut mye bedre forberedt nå enn han har gjort det derby i hvert fall. Men det er sånn, hun var nest best i derby da, i 2000 meter. Sporet har litt å si her, og det har litt å... Vi må ha litt tempo underveis, og da må gjerne de andre stoppe litt opp mot mål også. Så kanskje det oppløpet på omhanken er ganske langt, så det går jo speedet bra. Det er jo ganske raskt kjappe bein.